Her har vi Rikard Ødegård. Han har akkurat fått lov til å være med Bjørn Steinseth og kjøre tandem-sulke. Hvordan har det her vært, Rikard? Å, herre Jesus. Det har vært en barndomsdrøm. Jeg har flytt ned på her siden 5-8 enn de åpnet. Og stått på feil side av gjæret og vært misunnelig på de som kjører ute her. Og nå fikk jeg, takket være Geir Smeby, så fikk jeg lov å gjøre dette her nå. Og med synet liksom fortsatt er noenlunde. Og det er helt syk opplevelse av fartsfølelsen. Det må bare oppleves. Som du er innom, fortell litt om din helsesituasjon som gjør det spesielt at du er med her i dag. Ja, jeg er født med sjelden syndrom, noe som heter Bardet-Biedl-syndrom. Det har selvfølgelig ingen hørt om, for det er veldig sjeldent. Men det gjør at jeg er overvektig, mister syn, nyresvikt, dialyse 3 dager i uka. Og ja, livet består mye av helse, da. På godt og vondt. Liksom. Men trav, altså fuck helse, sier jeg, altså trav. Den lidenskapen kan jeg faen med ingenting som skal ta fra meg. Så det her var helt magisk. Helt magisk. Du har vært nærmest fast gjest her på Biri i alle år. Trav totalt sett vært for deg i hverdagen da? Ja, det jeg ser trav hver dag. Jeg jobbet med trav i ca. 8-10 år. Jeg jobbet stallskriket, trav 24, Hesteguiden, masse nettleverandører. Og det har vært kun på via kjennskaper og via trav. Det handler mye om det da, knytte kjennskaper og vennskapsbånd i trav, og trav samler jo folk. Så det er, synes jeg, helt magisk, faen. Jeg skjelver jo enda. Jeg hørte at du har vært som en liten guttunge uka før julaften, den uka som har vært nå, før dagen i dag. Riktig, riktig. Jeg har ikke snakket om noe annet. Hvordan var det å sitte ute der da? Jeg vet at dere hadde med dere en GPS-klokke og så videre. Vi hadde med GPS. Vi kjørte for rolig et par runder. Så kjørte vi under 20. runde, og det er veldig, ifølge Bjørn da, så var det veldig fort. Med to voksne karer og en tung vogn. Stakkars hest. Men han hadde gått av en treningsøkt, så det var veldig bra. Og midt ute der så bare slapp Bjørn tommene og sa, nå kjører du. Så det var kjempekult. Jeg kjenner liksom ja, kreftene ordentlig. Det var ikke det her en hest som skal starte i dag, men kan jeg spørre deg om, var det varmingsvinner du kjørte, eller? Ja, det var det. Klinkvinner, faktisk. Det var ikke noe tvil. Ja, ny låte jeg hadde opplevd. Jeg kan ikke tape den. Ja, det er godt å høre. Jeg tror jeg snakket med, uansett hvem som vinner senere i dag, så tror jeg snakket med en av Biris gladeste nå. Det har du, det har du. Det kan jeg love deg. Det kan jeg love deg. Ja, helt sykt. Så moro. Virkelig artig. Tusen hjertelig, tusen hjertelig.